Hei hei! Dette altså Sony QX1. Det da et slags kamera som ikke et kamera. I den forstand at det primært brukes sammen med en mobiltelefon. For den har ingen egen skjerm. Den har riktig nok en utløseknapp på siden, så du kan ta bilder egentlig uten å ha skjermen i det hele tatt, men da blir det skudd fra ofte. Det som nytt med QX1 i forhold til QX10 og QX100, det at dette et systemkamera, så du kan fint bytte objektiv. Denne enheten takler da Sonys E-mount-enheter. Og det finnes også et adapter som du kan bruke for å bruke øvrig Sony-optikk. Her inne sitter en APC-sensor, som kan sammenlignes med et helt tradisjonelt speilreflekskamera i forbrukerklassen. Hvis vi skrur opp lokket her, så kan vi se inni. Der sitter det et lite batteri. Og det plass til minnekort på siden. Her inne står koden til det trådløse nettverket som den oppretter. Hvis du har en telefon med NFC, så går det ganske av seg selv. Men hvis du ikke har det, så er du nødt til å koble deg da på det nettverket som denne enheten oppretter når du slår den på med knappen her. I tillegg, Blitz. Den har også en litt sånn kjekk funksjon med at du kan vippe den opp i taket for å spre lyset bedre. På dette objektivet så har du også en skivebryter her som brukes for å zoome ut og inn. Det finnes flere ulike fester. Det vi har her et sånn du klipser på en telefon. Så er det egentlig bare å smette den på sånn. Da har du et slags kamera i hvert fall, og bruker da skjermen på mobiltelefonen til å komponere bildet og se på bilder når det tatt. Vi kan jo prøve. Jeg slår på objektivet, låser opp telefonen, berører disse to med NFC, og så vil du se på telefonen at kameraappen starter. Så hvis jeg peker den på meg selv nå, så ser du kanskje meg der. Jeg kan ha brukt telefonen til å ta bildet. Og da overfører den til telefonen. Jeg valgte da å overføre et 2 megapixel-bilde. Du så hvor fort det gikk. Du kan også overføre i full størrelse, som da tar noe lengre tid. Som nevnt så har den altså et minnekort, så den kan også lagre bilder i full størrelse på minnekortet. Det ikke påkrevd når du tar stillbilder, men dersom du skal fotografere i RAW eller filme, så du nødt til å ha et minnekort. Appen i seg selv helt alright. Du har ulike modi her oppe, fremragende auto og så videre. Blendeprioritet, lukkeprioritet. Du har ikke full manuell kontroll. Og du kan da også gå inn på verktøy her, da får du opp en meny med en rekke ulike innstillinger, bildstørrelse, hvit balanse og så videre. Akkurat dette synes jeg kunne vært litt mer elegant ved å flytte noen av valgene fram på den første skjermen. La oss for eksempel sette den i blendeprioritet. Da du nødt til å trykke her på blenderen, og så kan du regulere størrelsen med en bryter her. Det var vel kort om hvordan dette fungerer. Som sagt, med NFC så det egentlig ganske elegant. Da berører du bare de to enhetene, og har du ikke appen du trenger, så kommer du rett inn i Play Store for å laste den ned. Mens på iPhone og andre Android-telefoner uten NFC, så du nødt til å koble deg manuelt til det trådløse nettverket som denne da oppretter.